do you want to be a saboteur, Max? My country was stolen from me, sir. And I want it back. As members of the first Norwegian independent company, you will be trained as special agents. Come on, move! You will execute sabotage missions behind enemy lines. You must forget all you know about normal warfare. Max Manus. Disse håpløse terroristaksjonene setter sivile liv i fare om vi ikke stopper dette nå. Gestapo kan få tak i én i nettverket ditt, så finner vi deg. Nå finner den bak deg og rundt deg, og de torturerer og dreper vennene mine for å få tak i meg. Du kan ikke dra nå. Ja, da tar de jo deg også. Du kan ikke redde alle, Max. Jeg som kan dø med smil og munn, for jeg vet at vi kommer til å vinne.